Gjennom Glomma-vassdraget fløtes hvert år omkring 45% av landets samtlige fløtningsvirke, og med fløtingen hvert år sysselsatt 2–3 tusen mann. Det fløtes gjennom Glomma-vassdraget hvert år omkring 10 millioner stokker, men fløtningskvantumet varierer meget fra år til år. I små fløtningsår kan det gå ned i 4 millioner eller derunder. I store går det helt opp i 14–15 millioner. Hvis man legger stokkene etter hverandre et sånt storår langs ekvator, vil det rekke mellom 2,5 gang og 3 ganger rundt jorden. Betingelsene for at alle våre skoger skal kunne utnyttes og gi det best mulig utbytte, er at transporten av skogsproduktene fra skogen og frem til foredlingsstedet kan utføres billigst mulig, og således at skogproduktene, tømmeret, under transporten ikke tar skade. Våre vassdrag danner de beste og billigste transportveier. Fløtningen er ikke lenger enerådig i vassdragene, men den krysses ikke minst av kraftverkene, som oppfører store og høye dammer tvers over vassdraget. For å komme over disse er selve dammen på enkelte steder bygget slik at tømmeret kan gå over den, men andre steder er det bygget renne forbi dammen. Ved Kykkelsrud er det bygget renne forbi, som dels går gjennom tunnel. Skolebarn fra Oslo, Aker og Bærum drar ut for å hjelpe gårdbrukerne på forskjellige steder i de nærmeste fylker med høstarbeidet. Avreisen skjedde på tog og buss. En kunne til alle tider på formiddagen se grupper av elever med ryggsekker pakket etter alle kunstens regler. Jernbanevogner var reservert for dem når de kom i større flokk, og ellers fant de lett og greit sine plasser i buss og tog. Det var en strålende opptak til potetopptakingen oppover landet. Som ny sjef for Nationaltheatret er utnevnt direktør Gustav Berg-Jæger. Berg-Jæger er kjent som musikkritiker fra forskjellige Oslo-aviser, dessuten som en avholdt og ofte benyttet kringkastingskåsør. Han har tidligere vært ansatt ved teater i flere år, og også i mange år vært knyttet til filmen, sist som direktør ved Oslo Kinematografer. Det var stor tilslutning til det demonstrasjonsmøtet som fant sted på Universitetsplassen i anledning av det britiske skjenssoverfall på de norske kystruteskip, hvor ved 200 uskyldige mennesker mistet livet. Man hadde samlet seg til denne demonstrasjonen for å vise den sorg dette overfall har vakt hos det store flertall av det norske folk. Det var et minneverdig skue, da de mange mennesker kom i store tog fra forskjellige kanter av byen, med flaggorgel i spissen, liksom de forskjellige hirdavdelinger satte sitt preg på oppmarsjen. Statsråden minnet i sin tale om den tragiske begivenhet i nord, hvor 2 norske dampskip i innenriks fart brutalt og hensynsløst er blitt sendt til bunns av engelske stridskrefter, hvor ved 200 norske menn, kvinner og barn mistet livet. Statsråden kunne lese opp en lang liste han hadde foran seg over omkomne sivile norske kvinner og barn, norske sjømenn og andre som ikke har noe med krigen å gjøre.
Statsråd Lunde har foretatt en reise i Finnmark og besøkt alle våre nordligste byer og de viktigste landdistrikter. Reisen startet i Kirkenes. Turen har i alle deler vært vellykket og utbytterik, og ble av stor betydning for samtjenesten mellom syd og nord. Han avla også i Kirkenes de norske sykepleiersker et besøk. De har gjort en utmerket innsats der oppe. At utstyret må være i orden i det kolde klimaet er en selvfølge. De tar alt forefallende arbeidet, er på post hvor og når det gjelder. Kirkenes holdt statsråd Lunde en stor tale hvor han blant annet sa: Folket i den nordligste og østligste delen av vårt land har hatt begivenhetene like inn på livet og har derfor lettere for å forstå det som foregår. Sør-Varanger har i dag større oppgave enn de fleste andre av våre landsdeler. På Norges østligste grense må norskdommen være sterk og levende, og vi i Syd-Norge plikter å gi Nord-Norge den plass de har krav på. Dette kan bare skje ved at vi skaper en sosial rettferdig ordning i landet, sa statsråden til slutt. Etter møtet var det arrangert en kameratkveld, hvor fylkesmann og fylkesfører Bekkeng uttrykte håpet om at hele Syd-Norge måtte bli glad i Finnmarken. Befolkningen her i nord ønsker å komme i nærmere kontakt med dem sørpå. Hånden er rakt fram, det er bare å gripe den. Statsråden besøkte også det gresk-katolske kapell i Neiden, som har spilt en stor rolle i det politiske press som Russland har øvet overfor Nord-Norge. Fra Neiden gikk ferden til Vadsø. I den gamle og ærverdige fylkesmannsbolig ga fylkesmann Bekkeng middag. Til stede var også en rekke representanter for fylket og byen. I sin tale sa statsråd Lunde: Finnmark har verdens rikeste fiskebanker, men fisken må betales, så folk her oppe får samme levestandard som folk i Syd-Norge. Når alle muligheter i Norge utnyttes, får vi alle bedre levevilkår enn tidligere. Vi må finne vår plass og gjøre vår innsats som en kulturnasjon.